Hallo Sogn. Da står jeg her på Fossegarden Campus. Jeg har med meg spiller på Sogndal FK-dame, Thea Louise Holsen. Og kan du fortelle litt om deg selv? Ja, jeg heter Thea Louise Holsen. Jeg 18 år og kommer fra Førde. Og jeg spiller midtbane på Sogndal. Hvor tid var det du startet med fotball? Jeg startet vel i rundt 6 år da man er gammel nok til å starte. Har du drevet med andre idretter enn fotball oppi gjennom året? Det har egentlig bare vært fotball for min del, fordi det var det jeg syntes var kjekkast, og det jeg hadde lyst til å drive med. Hvor tid var det du bestemte deg for å satse på fotball? Jeg bestemte meg egentlig ganske tidlig for at det var fotball jeg hadde lyst til å drive med, så ja. Hvilke klubber har du spilt i før du kom til Sogndal? Jeg har spilt i Førde på aldersbestemt der, og så spilte jeg på damelaget til Førde, og så meldte jeg overgang til Sogndal i fjor. Hva synes du om vårsesongen til Sogndal FK dame? Det var jo noen kamper der vi ikke fikk helt de resultatene vi hadde håpet på, men jentene sto bra på gjennom hele sesongen, og så fikk vi en god avslutning på sesongen med 2 seire på hjemmebane. Hvor viktig var det å avslutte vårsesongen med 2 seire og 6 poeng? Jeg tror det var veldig viktig, fordi vi kunne gå inn i ferien med god selvtillit og godt humør, og så gir det ny motivasjon inn mot høstsesongen. Hva synes du om vårsesongen for din egen del? For min del så har det ikke vært den beste, fordi jeg sleit en del med sykdom, men jeg satser på at høstsesongen blir bedre. Hvordan har konkurransen vært på midtbanen? Det er jo veldig mange gode spillere, så det blir jo stor konkurranse der. Hvordan har det vært med treninger nå i juli måned? Vi hadde jo 3 veker fri etter den siste kampen, der vi fikk et treningsprogram vi skulle følge. Og så var det veldig kjekt å begynne opp igjen med treninger igjen i forrige veke. Nå på lørdag, da startet høstsesongen med heimekamp mot Molde. Og hvordan blir det nå startet opp igjen med kamper? Det blir veldig kjekt å spille kamp igjen, og så håper jeg på at det blir en god kamp mot Molde. Hva vet du om Molde-laget? Det er et godt lag med mange gode spillere, men vi skal ha en god treningsveke nå, og så satser vi på at vi gir en god motstand i helga. Hva ambisjoner har du som spiller? Jeg har lyst til å utvikle meg, fortsette å utvikle meg, og så prøve å bli så god som jeg kan bli. Hvilke ambisjoner har du denne sesongen? Det blir vel å satse på at formen blir bedre, og så prøve å få noen flere innhopp. Hva går tiden til utenom fotballen for deg? Det blir vel å være med venner og reise hjem til familien når jeg kan det, og så prøve å tenke på litt andre ting enn bare fotball. Trives du her i Sogndal? Ja, jeg trives veldig godt. Det er flott miljø her og fine folk her, så det er veldig kjekt. Men da krysser vi fingrene og håper for 3 poeng på lørdag når Molde kommer til campus. Og jeg takker for praten. Thea Louise Holsen spiller på Sogndal FK Dame. Takk.